vet. Välkommen, du lytter till Radio Borgen. Äkta hiphop med din host MC Shaggy. Detta dirty, jag kan glo detta shit. Shoutout till Radio Borgen XO för att putta folk på. Jag putta folk på. Välkommen till säsongpremiere, säsong 4, också known as episode 22 av Radio Borgen. Och vi sitter här med, nu prövar jag ta runden utan att fucka upp namn. Bo, Halvor, Raz och Amir, back there med kamera. Du är gruppens fotograf, eller vad? Dere är gruppen Caster Bean Records, men bara känns som Caster Bean. Ja, det stämmer. Ja. Fortell lite om det, vad är det? Vem är dere? Kanske vi kan ta en runde. Vi med Bo. Jag kan kalla mig Bo bara, men artistnamnet är Bo Disaster. Jag mötte väl Halvor länge sedan. Det var barnskolan typ. Har vi bara alltid hållit kontakten helt sedan det. Naturligtvis forma en hiphopgrupp. Jag är då producenten i gruppen och så rappar jag också. Var är det du producerar saken deras? Jag producerar i FL Studio. Location? Noton. Sonic Attic. Attic. Hell yeah. Då tar vi och snackar lite mer om det efterpå, men så kan vi ta och gå back here till Amir. Du står klar med kamera. Yep. Lite om dig själv, vem är du? Jag heter Amir. Jag är en somalier från East Africa. Och så från Telemark? Ja, bro. Second home. Old Town, Maui. Yeah, for sure. Och så har vi Raz. Jag är mixer, lydtekniker, executive producent, sound engineer. That's it. Från Notodden, alla samman. Sist man, Halvor är. Går under Samo Evans. Vad betyder det? Har du hört om Samo? Samo? Nej, du har säkert hört om Samo, men har hört om Jean-Michel himself, Jean-Michel Basquiat. Är det han kunstnaren? Det är han kunstnaren också. Mm-hmm. Före han blow up så var han en anonym gatukunstner som kallade sig Samo. Samo, ja. Okej, okay, så det är liksom nod till det då. Jag likte tanken och visionen som att gå runt på andra gator langs anonym och bara skriva det folk trängte och höra på väggarna utan att egentligen visa fram vem man egentligen var. Så lite samma vi prövar att få fram själv egentligen. Vi är inte så jävligt, vad ska jag säga, linselus. Du ser vi liksom. Okay, detta är väl andra intervjuer deras. Håll på att säga, det var ju Exo Hiphop. Med tanke på deres nya musikvideo Casino var den som kom ut. Nej, den kom 2001 ut kom ut förra fredag. 2001 som var som kom ut. Och så dere är här nu då för att promotera lite Casino. Casino dropper i midnatt. Lite om det, ska jag fortälla vad projektet går ut på. För det här är ju en musikvideo eller en av två musikvideor från nyaste projektet deres som är en album med 15 tracks. Jag försökte läsa mig lite på titeln på albumet, jag kände inte helt vad är det titeln heter? Det är ett ordspel oss. Det heter ju No to Odd Ones. Det är albumnamnet. Och hvis du bara ser rätt på det så står det faktiskt Notodden där. Så det är ett ordspel på Notodden och det beskriver också lite mentaliteten till hur det är att växa upp i Notodden. När vi startade med rap så blev vi sett på liksom outcast type folk av liksom alla folk vi hang med. Så det beskriver lite mentaliteten då. No to odd ones är liksom faktiskt whereas folk har liksom sån där musik och som ingen känner helt då. Ja, som ingen känner helt, det, men då ser man ju hela bilden. Inte sant. Dere skal jo senere ta, hva var det da, en freestyle nå. Ja, litt om musikken deres. Hva er det, hvis jeg skulle kategorisert det innenfor liksom en type hiphop da? Referansetung grimy beats. Grimy, sample heavy. Sample heavy. Samples of bars. Yeah. Du kan jo si litt om inspirasjonene våre. Mye inspirasjon fra ordentlig amerikansk undergrunn rap, Griselda, Rock, Marciano, hele den ligaen der egentlig. Freddy. Skal jeg også si Gibbs. Freddy Gibbs, som fan. Så dere han i sommer? Nei, det skulle vært der, ass. En god kompis av oss møtte han bare tilfeldigvis på stranden her. What? Så begynte å chatte med han, tok bilder og... Så dere smører inn hodet sin med solkrem. Ja, det var sånn greit, jealous. Man blir blendet av den panna der, ass.
Vi kan gå litt inn på studio deres. Dere hadde jo da et studio på Notodden. Litt om det her, Sonic Attic. Yeah. Hvor er det her er bygd da? På Notodden, ja, men er det liksom hjemme hos en kar, eller er det på et offentlig sted, eller? Det er fuckings verdensarveiendom, faktisk. Det faktisk uten å gå inn på alle historier. Ja, det står en norsk historie, det er en sånn gammel industripark som... Det har blitt sånn leiret mye forskjellige lokaler og sånn, og da har vi fått det ene på toppen av etasjen i ene bygde. Jeg har laget studio av det. Men vi ble først med å bare leie der egentlig, men så jeg har blitt styremedlem der, og så har jo castet min bare blitt mer og mer involvert i det, og har blitt en stor del av musikken vår, og vi har blitt vår kreative space, og der er vi henger liksom. Jeg så noen bilder på Instagram, det så ganske profesjonelt ut. Det var jo glassvegger, og vi så noe ganske lydtett der inne. Ja, det er noen gamle blues-legender som har vært med og bygd opp det greiene her. Altså. Hvordan er det å være sound engineer i et litt sånn proof studio? Det er digg, ass. Skjære til C6 Steve som var med på å lage det studio der. Det så litt bart ut da, med alle racksene. Det var ikke så mye i racksene. Er det noe du tenker å bygge opp etter hvert, eller? Ja, altså, vi har jo mye bra. Vi har en 1176 liksom, en klassisk kompressor som... alle bruker liksom, men vi ser etter å oppgradere liksom. Finner seg egen lyd altså innenfor der. Ja. Yeah. Bruker litt mer analogt utstyr. Så hvordan har det vært å lage denne her skiva som den. Første prosjekt? Hvor lenge har du jobbet med det først og fremst? Den reises. Vi har jobbet i 2,5 år, nesten 3 år tror jeg, med platte her. Det har tatt lang tid ass. Men ja, det var første album vårt liksom, så tok litt tid for oss å liksom finne vår stemme og finne ut hva vi skal bidra med i dette gamet her. Men til slutt så fant vi den stemmen, ass. Det skal jo sies at vi brukte et helt jævla år på egentlig laget vi drev med engelsk før. Jobbet liksom det første ordentlige engelske Spotify-prosjektet. Gikk det et år, vi begynte å recorde det. Vi hadde liksom ferdig med alle beatsa, skrevet alt. Så ble vi litt sånn, fikk litt sånn reality check på det. Hvor langt kan vi komme der egentlig? Ja. Men så begynte vi litt å, eller faen, vi tøynholding droppa andre prosjektet sitt. Vi syntes det var jævlig fett og tenkte, hva faen, vi kan jo drive med det her på norsk liksom. Oi. Så vi prøvde oss litt på norsk og fant ut, hva faen, det funker som faen. Vi begynte egentlig å... helt nytt album, No To Advance. Ja, scrappet hele forrige albumet også, som begynte på nytt igjen. 2,5 år senere så dropper vi det. Ja. Også var det å bare legge fra seg prosjekter jeg har jobbet lenge med, for bare virkelig satse på noe helt nytt. Det var mye kunst som bare måtte legges på liksom... legges vi helt vekk liksom. Men det var mye av de samme shitene som vi uttrykte. Og samme... det er lærdom, ikke sant? Nei, men vi har mye av de meningen og tankene som vi bare overførte videre inn i det norske da, hvis du skjønner hva jeg mener. De brukte si. Mye av referansene sine. Selv om det ble sagt på engelsk liksom, så har de bare tatt det med seg videre liksom. Mye av albumet er jo liksom brukt i referanser. Det er ikke sånn der selvdop og sånn shit liksom. Få høre en referanse fra skiva som du liker. Put you on the spot, my bad ass. Jeg har lyst til å ta den vi snakket om. Men den må folk bare... den kommer, dere får hørt den. Jeg tør ikke å ta den her liksom, jeg kan ikke legge den ut på bordet her på en podcast. Det er en referanse som er om et prosjekt jeg og han driver med, som har et japanisk prosjekt. For the growers out there. For the growers. Oh shit, har jeg hørt om det, man. Vi kan gå litt tilbake til hvordan det var i jobben med denne skiva her. Dere har som sagt da, dere hadde et prosjekt som var litt på engelsk, og så scrappet dere for å heller gå på norsk, fullt bokmål. Hvordan har det vært å jobbe med hverandre på det her? Vi har jævlig bra utstyr der vi er. Vi recorder på en U87 mic, og det hjelper jo bare som faen. Hvor mye går den for? Den går for jævlig mye, gjør den ikke det? 30.000. Hvordan fikk du tak i den da? Nei, det er han som driver studio som gjorde en god deal, tror jeg. Don't ask no questions, you don't want to answer. Vi var heldige i hvert fall. Nei, men det har vært mye... prosessen har vært mye prøving, feiling, mye tracks som var litt vraka hele veien. For vi har tenkt, der skal være faen meg et masterpiece. Magnum opus. Vi har hatt en visjon og et bilde av hvordan vi vil at det skal være. Og vi har faen meg vært tålmodige og finslepet det albumet her, akkurat sånn som vi vil ha det, egentlig. Ja. Alle var jo basically i startfasen sin fortsatt, når vi begynte på det greiene her. Og vi har evolvet masse på de 2,5 årene vi har jobbet med. Det var jo som, jeg husker han som fikk oss litt på Red Lane og var Son of Light. Han fortalte oss litt om han når han lagde Deep Green, hans debutalbum. Og han var litt sånn, for meg var det egentlig bare viktig å komme ut med en bra skive liksom. Og legge 100% alt inn i det. Det var litt sånn samme prosessen og samme tankegang vi har hatt gjennom her. Et jævla mesterverk, så for det var godt nok, men det skal faen meg komme mer også liksom. Når er det skiva kommer ut da? Vi kan bare sette en dato nå.
10. februar kommer den ut. 10. februar, det er ikke lenge til. Holda dagen. I morgen er det 3., så da er det 7 dager fra i dag, neste fredag. Selvfølgelig, alle er jo med på å skape en gruppe, men noen er jo kanskje litt mer på det å og samle gruppen og drive det frem da, ha liksom en visjon og hjelper til å organisere opp og pushe det. Hvem av dere vil dere ha sagt har liksom vært the brains bak det her uten å sette alt for mye lys på personen da? Er det noe vi skal ha sånn der bind på øynene og peke? Bare, jeg ser jo Bo og Halva sitter foran. Er det kanskje fordi dere har vært litt mer på den forefronten da, og samlet gutta? Det som er, alle har faen meg en jævlig stor rolle her hver, liksom. Selv om jeg driver mye av det operasjonelle her. Men jeg hadde aldri vært her hvis ikke Mikael faen hadde sittet i 10.000 fuckings timer og prodda alle de beats han har gjort. Og Brass har sittet i alle timene sine og mixa og faen meg sittet og skrudd på alt det shit her, liksom. Det er jo mange, det er jo en del flere i kollektiv her, og ikke som rapper eller driver med beats, men som driver med videoer, som driver med Mastering, som driver med, faen meg, setter seg inn i fashion shit og skal liksom dra med dem inn når det kommer til merch og sånn. Men alle spiller en jævlig stor rolle her, liksom, og det er det som er fint med, det som er jævlig stolt av med å være med på hele det greiene her. Og alle er faen meg fra Notodden, liksom. Vi er jævlig unge, liksom. Vi har mange år i gamet, liksom. Vi kommer til å bli store. Jeg hører du nevne mye med mastering, og det er sånn, det er noe jeg i hvert fall har oppdaget på det siste her, sånn, det er en ekstremt stor prosess av det å produsere ting og release ting, altså ikke minst. Har du gått noe utdanning for det, eller er det noe du bare sitter på gutterommet og bare øvd? Det er ikke jeg som har mastret alle. Jeg har mastret 3 sanger, jeg guess. Fire. Men det var, hva heter det? Christian. Selvfølgelig Christian. Vi har en selvlært jævla masterer oppe i Tromsø, så han er fra Notodden nå. Han er faen meg selvlært i det skittet der, liksom. Han kan det, altså. Absolutt. Yeah. Cool. Shoutout til Christian. Shoutout til Christian. Fortell om dine neste planen nå først, ass. Det kan jeg, ass. Som sagt, albumet kommer 10. februar. Etter det så har vi lineet opp en EP med Pats Nichols. Shoutout Pats. Han var vel her for noen måneder tilbake. Det var han. Så vi har en EP som kommer med han, hvor jeg produserer tracks da. Han skal rappe noen dope bars. Tipper det skal spilles inn i løpet av måneden her. Så ja, kommer det sikkert ut i løpet av våren, håper jeg. Og jeg skal mixe. Du skal mixe. Videre etter det så jobber vi på med nytt album vi. Så det kommer mer fra Casterbyn. Absolutt. Ja, vi kommer til å jobbe på spreng med neste fase nå. Det blir jo spilljobber og alt det shitet der. Det er jo nytt for oss, men vi har ikke line-up noe nå. Men det er neste steget i løpet her. Ok, og så nå skal vi ha Bruce Review og Tøyen Cola Bruce av Raz på siden her. For, du må ha ASMR da når du drikker. ASMR. Den var syrlig og god, ass. 10 av 10. 10 av 10, ja. Ikke gæren, ass. Ikke gæren. Shoutout Tøyen Cola. I tillegg så har vi jo fått sponset disse personene av Lok. Men nå kommer en liten dilemma. Et litt dilemma. Jeg trodde det bare var 2 som kom. Så jeg ble litt overrasket. Det var 4 dudes som sto i gangen min i sted. Så jeg får bare beklage. Vi har et par gaver her, men det er kun 2 gaver. Så vi får fikse dere 2 homies bak her med helt like gaver, bare litt senere tid. Vi kan vente, ass. Vi kan vente. Så her kommer det. Oi, oi, oi. Ut av posen. Stor kjære til gutta på lokk. Everybody there. Det er bare å ta en vær, og så se hva som er inne her. Ok, ok. Er det julaften, eller? Se der, ja. Dette er da altså de nye sesong 4-capsene. Jeg skal røppe capsene. Ikke dumt. Må ta lappen, da. Right, da tenker vi egentlig bare kan si takk for oss her. Det var fett å ta en liten kort og intim prat med dere. Så skal dere ta en freestyle nå, og så releases albumet neste uke, den 10. korrekt? 10. februar, stay tuned. Og det var No Two Odd Ones. Ikke yes, en Notodden. Så yes, følg med på det. Casino i morgen. Casino i dag klokken... Ja, i dag. 00:00. Og så sier vi bare lykke til videre. Alright. Peace out. Yeah. Say mo. Borgen. Høra. Cast the beat. Yeah. You know what the fuck it is. Yeah.
snakker om året til mål, yo. Men ingen gjør jobbet sin. Jeg flytter av gårde, fortsetter saga. Men må putte på medisin. Åpner mitt før deg, senser en chakra. Og gjør om alt vant til fin. Jeg deler uriper i lakkes og Wolverine. Hvis du spiser av tiden min. Trange relasjoner gjør meg klaustrofobisk. Jeg delter byrder med homies som tørner psykotisk. Men faen til formel gro penger til hydroponisk. Mitt univers som Stan Lee lager comics. Det er stille for stormen som John. Vi kuffer min legacy bare jeg blir ikonisk, ha. Løper på kvik sammen, bygger sandslott. Møter jeg frik sammen, vi ble avslått. Se mine fotspår, vegne bane. Sparker ned dører som avgir badet. Øye for øye, vice versa. Det er færre og færre som musker min bush, ja. Se bare masker som Lucha. Litt etter svar for dem av Ouija. Spiller bare Ouija. Spiller bare Ouija. Jo hør, jo hør. Jeg ber for Kiv, man. Jeg tjener på en mål og tå. Pleier å være best på hver vers. Som Olofsson, det er min sesong. Yo, du finner meg på sissen, ja, under brua. For alt jeg sa blir bare vann under brua. Triangel, forsvarsmekanismer forsvinner bernuda. Gamen mitt ble boosta, les det kama sutra, yeah, yeah. Det var fitter som sutra mens gryta sto og putra. Fikk bruta tidenes deal i Sonic, Erik skuta, yeah. Mikken er min kjeppet, ja, yeah. Du må hoppe på toget fra en til en til Oslo for å skjønne min track record. Men hvordan endte jeg opp i et cracker? Etter Bulgarias undergrunn crack shit. Hvor randoms kommer på døra med mansjetter og truer mitt bakteppe, ha. De dribler seg bort, tror den var Ronaldinho. Alle har blitt roboter, AI, CP3-o. Brekket bein, kanskje du ender opp som Bronzolino. Tok med frøken hjem og spilte no rock Marciano, ey. Som Michael Jordan med den siste dansen. Ikke rart, jeg alltid forskyller som Viggo Kristiansen. Fuck Jan Helge Andersen. Fuck you. Der kongen befaler som Atle Antonsen. Eller Cantona, jeg er Silver Surfer i galaksen, høre. Har en Motorola som tar seg masse på utsen. Yeah. Så ikke den boka får for sin høre. Kaste bin, løper gutter vi må ansette. Adam Sandler, masse diamonds vi må pansette. Same whoever's med en mikrofon assassination. Shout out to homie ned i Thailand på en pump station. Same old. Yeah, Tony Montana var et ideal. Yo, men hadde aldri gjort noe illegalt. Jeg er overalt, jeg må forsterke kapital. Altid sulten på ekstra lag, som jeg var spillegal. Du blåste vekk lykken din på lysa på kaka di. Så nå du driver shady som Old Joe's bil og pøgeri. Jeg har folk i alle roller, skjutt i video i galleri. Survival of the fit er som Prodigy 93. Men han var kongen av New York i 95. Nå er på Benny og 50 Cent på toppen, ikke glem. Jeg slam dunker gullsmykke på MJ i 85. Hooligan fit, sånn annen jakke med kompasset på min arm. Når kasset dropper ingen alarm, bitch, yeah, yeah. Jeg ser på rap som mitt treningssenter. Og jeg trener alltid til jeg blir kvarn, bitch. Business på speed dial, du har ingen kontakt. Kastet binar et team fullt av talenter på contracts. Tony Montana var ditt ideal. Men helt siden du var liten kid, du skulle bli føderal. Jeg stepper alltid inn som en svart test. Du tar ingenting, lot 32 fly ut av kjeften, ble satt i forvaring. Alt ble endret når jeg så Erling. Jeg skifta innstilling, tømmer alltid banken. Rett etter lønning for cash is king. Som MJ, hvis du har meg på laget, så skal du få en ring. Omsette bags på hva du spenda på Gucci bags og Celine. Bare glem det, hva enn du har av tjenester og talen, bare selg det. Skjønte jeg var mann når jeg flytta fra dette stedet. Min største frykt er cash, men investere for det bedre. Oslo NTN, uendelig antall kilometer. Slenger til, slenger ikke lenger på buken. Vi tar den der, vi tenker. Vi tar den der. Cast a bean, cast a bean.